sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Gro. Og dette er Kine. Fra Kines bokverden. Vi linker kanalen hennes under her, sånn at dere kan gå inn og titte. Hun har utrolig fine videoer om bøker og vlogger og innkjøpsvideoer har du også hatt noe av. Så det er masse å se på, så etter at dere har sett denne videoen her, klikk dere inn på kanalen hennes og sjekk ut videoene hennes. I dag så skal vi smake på litt godteri. Det her er noe amerikansk godteri som jeg og Guro har kjøpt på Strømstad Mat i Sverige. Og vi kan jo egentlig bare sette i gang, for det er nok å smake på her. Yes! Vi begynner med de tre her. Det her er Toxic Waste. Det høres fint ut. Det her er sunt og herlig. Med kirsebær, så har vi med eple, og så har vi med Blue Raspberry. Og Blue Raspberry er tydeligvis en ting, selv om jeg ikke har hørt om det før. For det, så og så har vi en saks, så vi kan dele godteri. Ja takk. Den var sju. Og så skjedde det noe. Den kikker litt sånn etter hvert, så blir den jævlig sur. Oi. Den var så god, altså. Vet du hva, vi kommer ikke til å ha følelse igjen i kjeften når vi er ferdig med alt det greiene her. Tre av den her, det er bare en av dere. Fasse tre. Ja. Fase én var god, fase to, og nå står sterk. Kine er nå på fase tre. Ja. Det er det her kirsebær. Det smaker veldig... Nei, du må slutte. Du må vente litt, sånn... ja da. Jeg blir svimmel når jeg lukker den øye. Det blir noe verre! Jeg synes ikke denne smaker noe godt! Jeg er klar. Klar, ferdig. Jeg er redd. Ikke sunt vann! Hva var det du sa for noe? Jeg sa ikke sunt vann, jeg sugde ut av det pulveret. Eplen var god, altså. Ja, den var jo best, egentlig. Ja, men det er kirsebær. Nei, nei. Nå blir det icebreakers! Den der har jeg faktisk hørt mye om fra Amerika. Cinnamon! Nei! Da begynner vi med kanelen. Den første er kanel, da. Den er morsomme! Det store hølet er liksom det største... Det største hølet er det not to share, for da skal du liksom få ut mange, og hvis du skal dele, så skal du bare få ut en og en. Det er sånn ha-ha-morsomt. Pia, lukt. Nei! Jeg skjønte ikke. Det smaker... Det lukter som den der jellybean i kanel som René hele tiden kjøpte seg i London. Ja, ta en gulmat, ja. Take one. Jeg... Ja, da du spiste babymat. Ja, akkurat. Nettopp. 1, 2, 3. Får man suri? Vet ikke. Mouth refreshing. Se det der. Mouth refreshing. Altså, det var en... Ja vel. Det er sånn jeg gjør det her. Nei, nei. Nei, nei. Altså, den var kjempesterk. Jeg kan ikke... Det er ikke... Men, vent da! Hva skjer med tunga mi? Vær så god, her er noe tunga mi på YouTube, men... Nei, skal vi gå videre til neste dag, som kanskje er litt bedre? Den kan vi gi bort til noen vi er glad i. Det her er den som Ingrid og Luke likte så godt. Så den her har jeg høye forhåpninger til. Green... Apple og vannmelon. Ja. Ja, men da går vi for den.
jeg sier ikke inn før jeg er nesten ferdig med det. Plutselig kommer det en smak, Maria. Vi stoler ikke på første inntrykket lenger. Nei. Og hva? Igjen veldig sur, men god. Og nå kommer vi til fase 3. Jeg har jo spørsmål, Kine. Ja. Liker du sur godteri? Ja, egentlig. Ok. Jeg tror jeg det var veldig... Jeg tror jeg dette var en veldig feil video å være med på. Men det ble sånn veldig intens. Ja, det var sånn... Pang! Mixed berry, strawberry og sherry. Ikke sherry. Hva heter det? Kirsebær. Du må ikke si sånn i førsten. Har du ikke lært noe nå? Igjen. Den her var ikke verst. Den her synes jeg er god. Nei, rekker du ikke? Pose, åh! Hvis du tygger på den, så blir det fryktelig tur. Siste tingen vi skal smake på er Laffy Taffy. Candy står det her, det er fint de sa ifra. Vi har 6 forskjellige smaker, og vi begynner med det som er banan. Den her er jeg skeptisk til. Ja. Jeg trodde det var sitron. Det var det jeg håpet da, men banan er liksom tydeligvis tingen som man skal lage godteri av. Å herregud, det er sånn plastelina-type. Du kan liksom leke med den. Ikke lek med mat, folkens. Men hvis du vil, så kan du. 1, 2, 3. Ja, det er søyt da. Den er ikke vond, men... Altså, banansmaken var ikke overveldende. Noe som gjorde at det gikk, men... Men er det tyggegummi, eller hva er det for noe? For jeg, han har jeg tygget lenge. Nei, min forsvant. Det var mest fordi jeg sa det, ja, men... Å, jeg liker det. Var det jordbær? Det glemte jeg å si, sorry. Det var kirsebær. Jeg liker det. Jeg smakte ingenting, ja. Det vokser litt sånn i munnen. Noe jeg hadde kjøpt, nei. Men det er litt det. Men det var ikke vondt da. Nå kommer strawberry. Det blir jordbær, som det heter på norsk. Jeg har ikke hatt ro. Ja! Mamba! Den er min. Nei, den synes jeg var litt tann. Og da liker jeg, tydeligvis. Det her er hvertfall da... Skogsbær? Blue raspberry. Den hadde en utrolig kul farge da, den skal ha. Blå heter den, Pia. Og det er sånn 2 år senere. Ja, men helle dusen. Sitt døm, vet du. Å, herlighet. Hva var det for noe i den her, da? Altså, er det bare meg, eller smaker det ingenting? Den smakte litt bringebær, men det var ikke mye. Er det bringebær det skal smake? Mhm. Få se på tunga di. Han er blå. Din er svart. Nei, din er lilla. 1, 2, 5. Også litt tann. Den likte ikke Pia. Oi. Nei, den der likte ikke jeg smaken på i det hele tatt. Den smakte jo ingenting. Tydeligvis den smakte noe da. Vi går kjapt og gærlig for den siste, så vi kan bli ferdig med dette faenskapet. Oi, oi, oi! Nå har du fått tenke på det. Jeg vet, jeg har blitt mester på åpne. Men du tok jo alt selv. Drue, er det her? Nei! Nei, det er ikke drue. Oi! Ja, han smaker jo ingenting. Jo, nei, den smakte sånn ordentlig ekkelt. Jeg klager om at du sier det, men den likte jeg veldig godt. Den Pia spytter ut, det er ikke sånn, åh! Men er tunga med lilla nå? Nei, nå er den mer svart. Mina. Ja, svart. Dina. Svart. Ok, tusen takk for at dere så på. Hvis dere likte den taste-testen her, så trykk på like-knappen. Hvis det her er første videoen av oss dere ser, så abonner. Gå over til Kine sin kanal som er linket under her, og abonner på hennes kanal også. Tusen takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Ha det! Ha det!